velkommen til Spania-bloggen igjen. Skal vi si litt annerledes utgave. Jeg har både i går og i dag lagt værblogger, Spania-blogger nærmest, til Snapchat. Og de har jo fått en god del seere der. Men nå så de ikke er lenger synlige lenger, så tenkte jeg ikke, eller hvorfor ikke gjøre sånn som i går, gjør denne videoen synlige her. Egentlig er dette lagt for værbloggen, men det skjønner dere når vi starter. Ja, hei venner av værbloggen. Ja, i stedet for bare vise et webkamera, sånn som jeg har pleid å gjøre nå under ferien, så lagde jeg faktisk en video til Snapchat, både i går og i dag. Jeg tenkte vi kunne se den jeg lagde i dag, akkurat som den var, uten noen endringer, akkurat som den ble presentert på Snapchat. Hvis du vil følge meg på Snapchat, så bare skanner du dette bildet, så er du inne på min Snapchat-konto. Ha en fantastisk dag, alle sammen. Og høfta. Jeg ser at om 3 timer så skal jeg til tannlegen. Huff. 3 timer så skal jeg til tannlegen. Jeg tror dere at jeg gleder meg til det. Ikke en plass. Men det må jo til. Så dere får ønske meg lykke til hos tannlegen. Nå er jeg på vei til tannlegen. Sånn dramatikk i det. Det er bare sånn vanlig halvårlig sjekk. Der fikk vi rødt lys. Vet du noe du faktisk er ute? Ja, nå kan jeg gå ut. Det er fin plass her. Vi er i deres minste bensinstasjon. Og det ser jo veldig kult ned. Det er at han... Det er en ny rød. Kalt øl på bensinstasjonen. Selvfølgelig litt dyrere enn i en vanlig butikk, men ikke sånn katastrofalt. En av severdighetene i Merida. Denne kirken er faktisk opprinnelig bygd gotisk, men det skulle du ikke tro. Han er bygd om så mange ganger. Men nede i krypten, der finner du gotiske rester. Det er også noe her som de kaller for Onita de Santa Amalia. Ovnen de Santa Amalia. Skytshelgenen til Merida. Så de brant igjen ovnen. Ja, dere ser dere mye igjen å restaurere her. Oppi det hvite bygget der, den stygge fasaden, der ligger tannlegen min. Torre de Merida, det høye huset der, må jo være noe av det tristeste som har skjedd her i byen. Og her er tannlegen min. Han er en snille mann, så jeg skal vel ikke være for nervøse før vi går inn. Aske har vi jo på. You
Ja, då... Da står jeg og venter på Endre for å bli hentet. Og nå er jeg ferdig hos tannlegen. Og alt gikk jo bra. Så han skal hente meg i denne busslommen. Om 5 minutter. Busser er det jo maskeplikt på, selvfølgelig. Skulle jo bare mangle. Tenk at det ikke er det i Norge. Vanskelig å forstå det der i Norge. Ikke det fineste mer i det her å by på. Men der er det i hvert fall en Thai-mahal, den så faktisk. Jeg håper at de bare har ferie. For det er jo en av de beste kebab-plassene de har vært på. Av, skal noen si, i hvert fall ikke sånne konservative muslimer. De hadde ølkraner og fulle servering, sånn som det skal være i Spania. Det er ikke alle kebab-sjapper som har øl, faktisk. Og det er jo nesten uhørt å servere mat uten øl i Spania. Men de hadde ikke noen problemer med det. Men nå så han stengt ut. Jeg håper at det bare er ferie. Her kommer noen søyler av akvedukten fram. Her er det jo litt av hvert da, når det gjelder vedlikeholdsstandarden på husene, men i utgangspunktet er det et rolig og koselig miljø med gamle hus, så det dels har blitt litt mishandlet. Bydelen heter faktisk bare Bydelen, altså Barrio El Barrio, det er nok så spesielt, og de har jo eget helsesenter. Som da heter Bydelens helsesenter, selvfølgelig. Men nå ser vi et problem, for nå er vi nettopp rundkjøring. Ja, det er det brune bygget der. Det er Bydelens helsenter. Skal vi se på Bydelen? Bydelen. Ja, klarer vi det? Nei, det står på andre siden. Bydelen, Bydelen. Og der er Bydelens bar. Det er mye bra i denne bydelen. Fin den gaden, men det var litt sånn problemer med solen, så... Hvis jeg hadde sett i speilet, kunne jeg kjørt på høyre fiden, så kunne jeg filme det. Ja, så det ble noe veldig... Men du dekker hele speilet, så kan du ikke svinge. Nå ser vi at det kanskje ble bedre. Ja, det ble litt bedre, men fremdeles veldig mot solsplendet. Men det er en fin gade. Ligger veldig nær elven, men det er litt vanskelig å se. Man kan jo se broen der i alle fall. Den skal vi jo snart kjøre over. Så er det en bar som til stadighet går konkurs og skifter navn, men han pleier nå å være bra uansett hvem som drifter han. Han pleier bare ikke å gå så lenge om gangen. Det er utrolig så fort de går konkurs, de som prøver å drive bar akkurat der. Ja, der går Endre inn på McDonald's. Jeg ble litt fristet av disse 1-euros-burgerene med øl. Jeg har jo alltid vist de to fine palmene til Carrefour. Men se hva som har skjedd siden i går. Eller var det i går vi var her? Ja, det var i går. Dette har skjedd siden i går. Hele den ene palmen de har knekt.
Det var jo trist. De får vel kjøpe en ny, men en sånn palme kostet 75-80.000 kroner i alle fall. Det er ikke, ikke billig å kjøpe fullvoksne palmer. På veien hjem fra Carrefour, eller fra, jeg skal så være så ærlig og si, parkeringsplassen til Carrefour, for det var jo McDonald's jeg var på. Så så vi nyåpnet frisør, og han tilbøy gratis Cruz Campo med hver hårklipp. Så der bråstoppte vi. Så jeg må si at det var gratis hårklipp og en gratis Cruz Campo. Kan jo ikke være annet enn veldig fornøyd med resultatet. Er du ikke enig? Det så veldig bra ut dette. Jeg er hjemme igjen etter en vellykket hårklipp. Og så med en gratis Cruz Campo og det hele. Det er et hektisk problem med metadataen, jeg får ikke lagt dem på her. Men hvis vi venter en liten stund, så skal det vel være mulig å få lagt dem på webkamera. Så om en liten stund så kommer det en video fra webkameraet mitt med litt musikk på. Så dere får ha en riktig god... det er vel lille lørdag, er det ikke det? Lille lørdag 27. ja. Ja, ha en riktig god lille lørdag. Og nå kommer det noe hyggelig musikk fra mitt webkamera. Kos dere alle sammen og prøv å ha det så godt dere kan i det dårlige været som er i Norge akkurat nå. Jeg hadde en sanger her inne for et øyeblikk siden, som heter Magne Høyland. Altså, vi er ikke slekt, for han har det med Y, og jeg har hatt det med I, og det har heller ikke vært så lett. Nå skal jeg få hjelp. Jeg skal få hjelp av Magne Høyland. Det tar en liten stund før han kommer inn. Nei, jeg er da. Ja, du er da. Ja, det er bra. Det skal synge Summertime i sammen. Ja. Og jeg tror det kommer til å gå ganske bra. The curtain is so high. Ooh.
daddy rich, and your mom is good looking. Oh yes, you are. So hush, little baby, don't you ever cry. Don't you ever cry. One of these mornings, you gotta go up and sing in. Yeah. Then you spread your wings. You touch the sky. One of these mornings, there's nothing can harm you. When daddy and mommy standing by. If you don't have any art, you're pretty much lost.